Går de, sant? Vi dropper det. Vi bare har en sånn. Hallo. Oi, det var litt for mye lys. Det går greit. Sånn, ja. Jeg tenkte å snakke litt om bærekraft og om inspirasjonskraft. Kan jeg få litt høyere her? Går det greit? Sånn, ja. Først så tenkte jeg å si til alle. Jeg har denne her flasken her med. Ok, først kan jeg kanskje si hvem jeg er. Jeg heter Enoch. Vet alle hvem jeg er? Jeg er modell. Jeg har vært med på Anno i fjorårets sesong. Hva annet har jeg gjort? Litt om daten. Jeg er 20-gutt fra Sandviken. Jeg er en miljøverner i en modellkropp. Jeg synes det var litt viktig. Men, og derfor føler jeg at selv når jeg er modell, så er jeg nødt til å gjøre noe med det. Så i 2011, da jeg først prøvde meg og dro ut i Europa og ble modell, så startet det noe som heter Fashion Against Climate Change. Det skal jeg fortelle litt mer om etterpå, men noen som vet hvor mange liter med vann dette er? 1,5 liter. Det er det daglige anbefalte behovet. Jeg skal ikke drikke det, jeg har bare med for å vise. Så mye må dere drikke av vann hver dag. Og så mye kan dere drikke hver eneste dag i 20 år. For å forbruke det samme vannet som går med til å lage ett par jeans. 20 år for ett menneske. Det er ganske heftig. Og det er jeg med å reklamere for. Og det er jeg fullstendig klar over at det ikke er så veldig bra. Og hva gjør jeg da i den industrien for å klare å skifte, endre industrien på en eller annen måte? Så jeg har jo sånn. Jeg er ikke så veldig proff til dette her, men jeg kan prøve. Skal prøve. Dette er alle menn i Kina i oktober og desember i år. Et av verdens største opplag. Sikkert, jeg vet ikke hvor mange 100 000 de produserer, men jeg har en sånn bildeserie i hver av de. Og det er jeg veldig stolt over. Men så vet jeg også at de bildeseriene, de fører til at folk kjøper mer. Kjøper mer nye klær. Så på en måte så er jeg stolt. På en måte så tenker jeg bidrar til overproduksjon. Eller, ikke bare det, men altså overforbruk. Og da tenker jeg tenker over dette veldig mye. Hvordan skal vi modeller, altså, skal jeg slutte å være modell fordi jeg er miljøvenner? Eller skal jeg fortsette å være modell? Så jeg har snakket veldig mye med folk om dette her, og så har jeg egentlig kommet frem til at jeg vil være modell. Selv om jeg sier nei til veldig mange oppdrag. Jeg sa nei til å være med på Masterchef nylig. Vi ville ikke ha økologisk mat. Det tappte jeg 10 000 kroner dagen på. For jeg hadde jo vunnet, som alle vet. I hvert fall nesten. Nei, jeg har i hvert fall prøvd. Så det er sånn 10 000 kroner dagen for å være med på en innspilling av et TV-program. Kjempegreier. Men jeg sa nei. Så jeg er på en måte, har mine prinsipper, men av og til så sier jeg ja. Så det er liksom, jeg tenker, etter alle de samtaler jeg har hatt med folk, så har jeg kommet frem til at jeg vil ha mer å si der jeg er nå, som et fjes, som en du finner i magasinene igjen, enn hvis jeg bare sitter meg på hytten min og fyrer i peisen og tenker det går bra med verden. Men for det finnes nok av modeller som gir faen i miljøet, som ikke bryr seg i det hele tatt. Og det er der problemet er, sant? For at vi må få alle, i hvert fall veldig mange mennesker, flere enn de som sitter i lokalet her. Alle her inne gjør en veldig viktig jobb, men vi må involvere absolutt alle til å gjøre noe. I hvert fall litt grann. Da klarer vi det. Vi må rett og slett ikke, alle må ikke redde verden, eller må ikke gjøre en innsats, men vi må ha nok folk. Og da må vi klare å involvere folk. Og hvordan klarer vi det? Sikkert mange her har tenkt veldig mye på det. Hvordan skal vi få hver eneste mann
som går ute i gaten der til å gjøre noe for miljøet? Jeg har svaret på det, faktisk. Jeg har ikke svaret på alt, det tror jeg heller ikke jeg har. Men jeg har snakket med en psykolog som kom her til Bergen. Og hun forandret egentlig hvordan jeg er som miljøverner. Det hun sa, som er så veldig forskjellig til det jeg pleier å gjøre, det er at hun sa det at man må være 4 ganger så positiv som negativ for å få folk til å akseptere holdningene dine, og faktisk kanskje være med på det du sier. Altså, for eksempel her inne, her på en del miljøvernere, ikke sant? For å høre et lite sånn, hei! Riktig, masse miljøvernere. Og det er jeg kjempeglad for. Og ute på gaten, det er litt færre miljøvernere der. Men, og da kan vi enten si sånn, kan vi gå bort til disse og si, du skal bli veganer. Du skal bli vegetarianer. Jeg er vegetarianer nå, nesten, helt. Men jeg har funnet ut at sånn jeg var før da, så var jeg veldig sånn, du er et problem, sant? Du er et problem, eller jeg sa ikke akkurat det til folk, men jeg var litt negativ, jeg var ikke positiv nok. Jeg var rett og slett 4 ganger, kanskje 10 ganger mer, kan man si negativ da, når jeg snakket med mennesker. Men sånn som, siden vi er alle miljøvernere, så kan jeg si akkurat hvordan det står til med, du kan si, moteverden. Men hvis jeg snakker til noen som er uenig med meg, og som ikke er miljøvernere, så er jeg nødt til å være 4 ganger mer positiv. Og det har jeg lært meg. Jeg klarer ikke det alltid. Jeg klarer det faktisk nesten aldri. Men jeg prøver. Jeg prøver alltid å skyte inn. Ok, her er det håp. Her er det noe vi kan gjøre. Du er løsningen, sant? Rett og slett. Vi kan ikke gjøre noe uten andre mennesker. Altså det er mennesker som er løsningen på dette enorme problemet. Rett og slett. Så det vil jeg gjerne at dere tenker når dere snakker med nye mennesker som ikke er miljøvernere. Vær positiv, inkluder dem, få dem til å være med på en ting. Altså om det er fra å gro en liten blomst, eller om det er til å begynne med zero waste eller et eller annet, så er det alltid noe hver person kan gjøre. Men clouet er, de må føle at de er med på det. De er med på å redde verden. Vi må ikke få folk til å tenke at de er en del av problemet. De er en del av løsningen. Det tror jeg på deg. Så tenkte jeg å... Tusen takk. Så jeg tenkte å vise et par bilder fra siste året i karrieren min. Og der skjer det mye, siden jeg møter en del folk og så ser det. Og av og til så, egentlig alltid, så maser jeg hål i hodet på de jeg jobber med, om at de må inkludere seg i miljøvern, og de må få mer økologiske klær og så videre. Dette her er for en designer i Danmark som jeg har fått, som jeg jobbet for i januar. Jeg skal snart ned til hun igjen, og hun har 66% av alle klærne hun driver med, eller lager. De er laget av økologisk bomull. Og så lager hun nesten kun svarte klær. Det vil si at alle de tekstiler hun ikke lager klær av, de blir brukt om igjen i neste kolleksjon. Så de blir altså sydd om igjen til nye plagg. I tillegg til at, men jeg har sagt, du må ha 100% økologiske klær, og bruke mye mer naturvennlige fibre. For at, som alle vet, så er jo bomull helt ufattelig lite, kult, lite kult tekstil. For at, dere har sikkert lest mye om bomull her. Det er 50% av alle klærne i hele verden består av bomull. Og hvert år så blir det laget 10 milliarder klær på oss. Og jeg mener, dette her, den catwalken som var her, den kuleste catwalken jeg har sett i hele mitt liv, med de flotteste menneskene og de flotteste klærne. Ikke sant? Og denne catwalken koster ikke miljøet noen ting. Den viser at det går an å gjøre noe annet enn å bare produsere. For det er ingen her inne som kjøpte 10 nye plagg i fjor. Altså, det gjorde i hvert fall ikke jeg. Så jeg tror vi har en industri nå som vi er nødt til å forandre totalt. Altså innen matindustrien, der skjer det ting. Altså der er det
der det økologi, det zero waste. Innen klesindustrien, der skjer det fint lite, skal jeg fortelle dere. Det et par designere, Stella McCartney, Red Carpet Green Dress, det noe som heter. Og det jo, det ting som skjer, jeg skal ikke lyge helt heller. Men jeg skulle ønske at det gikk så mye fortere. Og det har jeg lyst til å jobbe for. Jeg møtte nylig faktisk Vivienne Westwood i Paris. Og hun var ufattelig inspirerende. Og jeg fikk et bilde med henne. Jeg skal bare gå litt videre. Det et annet bilde. Det et bilde fra han nå. Dette her kommer helt utenfor det jeg snakker om nå. Det var å gå videre. Jeg møtte Paul Watson det var vel mars i Paris, og inviterte han på en middag, så kom han faktisk. Det utrolig. Kom han på middag med meg for å snakke om bærekraft. Skal hilse til Kurten forresten. For han. Gammel kjenning. Prøvde meg litt som politiker, gikk ikke så veldig bra. I hvert fall ikke noe ut i BT og sier ikke stem på meg. Jeg vil ikke bli politiker, altså. Jeg tror ikke han noe å gjøre det i det hele tatt. Men jeg veldig god venn med han her. Og her litt å si, sant? Altså sånn, vi trenger absolutt alle initiativ. Jeg snakker aldri negativt om hverken Zero eller Bellona eller noen andre. For det at, kanskje jeg burde lært litt mer om de organisasjonene av Kurten. Da hadde jeg kanskje snakket litt mer negativt om de. Men jeg tenker at greien at utifra det jeg kjenner, eller det jeg mener at vi trenger absolutt alle. Om du starter et initiativ i den barnehagen du jobber i om å resirkulere ting, eller slutte å forbruke, eller om politiske initiativ trenger vi også, og vi trenger å involvere oss. Vi kan ikke sitte oss ned og tro at kampen vunnet, for den vinner vi kun. Og det en pågående ting som vi alltid må fortsette og fortsette og fortsette. Det må bli en livsstil. Og vi må gjøre det gøy å bli miljøvennere, og det å spare miljøet. For nå det sånn at man tenker, du forbruker så og så mye. Og dere har sett det, for eksempel hvis dere på forskjellige nyhetene, så og så mye koster det å fly, for eksempel. Så og så mye tonn CO2 koster det å dra til New York. Men jeg tenker at vi må heller tenke gi folk denne gleden av å spare energi, spare miljøet for noe. Jeg tenker at jeg vil heller beskytte regnskogen enn å kjøpe med nye klær. Og det jo et ganske sånn, hva heter det når det sånn her, at jeg som modell som reklamerer for klær kan si noe sånt. Det jo bare dobbeltmoral, sant? Fantastisk. Takk for det. Men det jo faktisk det. Men, det det ikke uttrykk som at det bedre med dobbeltmoral enn ingen moral? Jeg vet ikke om det sant heller. Men jeg tenker at jeg vil i hvert fall gjøre mitt, sant? Vi går litt videre. Dette her på et kurs jeg hadde i hvordan man skal klare å utdanne seg til å jobbe i moteindustrien i fremtiden. For nå det verdens nest jævligste bransje. Det kan jo selvfølgelig man argumentere med at oppdrettsindustrien eller oljeindustrien eller kullindustrien og så videre verre. Men det jo her halvparten av verdens kjemikalier brukes. Nei, ikke så mye, men la oss si 20%. Jeg ikke helt sikker, men store mengder og veldig mye store karbonutslipp i denne industrien. Så her hadde jeg et veldig inspirerende kurs, og det var veldig kult å få være med på å kanskje si et par kloke ord til 18-19-20-åringer om det å jobbe i fremtiden. For det å være modell, det ikke bare. Det gjelder å kunne et par ting før man prøver seg. Dette her må jeg bare si, grunnen til at jeg opplever disse tingene her, dette fra Regnskogfondet, for vi prøvde å skape litt blest om innsamlingen deres. Så vi var ute på en øy utenfor Bergen, og bare den overnattingen vi hadde her ute, å se nordlyset der, mens alle de andre sov. Det var bare en helt fantastisk opplevelse, og en av de beste dagene i mitt liv. Og det kostet miljøet omtrent ingenting å gjøre. Jeg kunne dratt til New York i stedet for.
Men vet du hva? Dette ga meg mening. Det å kunne jobbe for Regnskogfondet. Så det er sånne ting jeg opplever som jeg er veldig glad for at jeg kan. Så jeg fikk fjeset mitt malt sånn som de indianerne gjør. Og det var veldig nydelig å se. Jeg elsket de her, hva heter det? Malingene og de forskjellige ting. Så ser det. Fantastisk. Jeg blir bare glad i meg. Ja, dette er for den kampanjen for hun i Danmark, Barbara Igongini, som jeg har mast litt på, om at hun må bli 100% miljøvennlig. Og her var, rett før jeg var med på innsamlingen på TV, til Regnskogfondet. Og da fikk jeg denne listen her da. Jeg synes det var så merkelig, for jeg er jo modell, men jeg er jo ikke noe penger for det, sant? Vi er jo fattige som bare juling. Så ser jeg Ole Robert Reitan, en av Norges rikeste menn. Ved siden av mitt navn, og vi satt ved siden av hverandre. Jeg synes det bare er så viktig, altså. Men jeg er sikker på at jeg er lykkelig av det. Helt 100% sikker. Selv om han har alle de pengene. Det skal sies at han gjør veldig mye for å bevare regnskogen. Her har du meg på NRK. Så selvfølgelig ta frem et sverd for å skape litt underholdning. Og så skal vi se. Ja. Og så er det noen som vet hva han heter? Altså han. Ja. Men han er faktisk en helt utrolig, det er vel, han er veldig god venn av Sting. Og han er en indianerhøvding fra Brasil. Fantastisk type. Det er ikke en ekte bjørn, forresten. De bare tok han med forbi. Det er bare en tullebjørn. Så dro jeg til Mongolia i oktober, og jobbet for et merke. Og det her er det sånn at, ok, her må jeg sitte med i valg, sant? Jeg får spørsmål. Vil du dra til Mongolia for å jobbe der? Så tenker jeg, ja, da vil jeg ta tog. Det er det første jeg tenker. Jeg skal ta den transsibirske jernbanen. For det sparer miljøet, og det er sikkert sinnssykt kult, selv om det tar en uke eller to. Men så sier de, nei, du er nødt til å ta fly, vi har ikke tid å vente, og så plutselig stenger ambassadene, og så var jeg nødt til å ta fly. Men så fikk jeg også vite at, hører alle meg? Jeg tror ikke jeg snakker inn i mikrofonen. Så fikk jeg også vite at i Mongolia så skulle jeg jobbe for en designer som der kolleksjonen het 22. Det er fordi at det er 22 bjørner igjen av en spesiell type som holder på å dø ut der borte. Og så bak på alle plaggene så var det sydd bilder inn av store bjørner. Så det er liksom, jeg ser at designere ikke lenger sånn som før. Eller noen ut av de forandrer seg. Selv om de produserer en del klær, kanskje ikke så veldig bærekraftig, så gjør de i hvert fall noe. De setter fokus på noe. Og det er der jeg tror klesindustrien kan brukes. For at det er veldig mye fokus på designere, og det er mye bilder av modeller og så videre, forskjellige steder. Så det er liksom gjennom de kanalene vi har da, altså designere, modeller, at de er mye i media. Vi har rett og slett ikke noe valg. Det er vår plikt å prøve å gjøre noe. Her er det solcellepanel i midten av midten av Mongolia. Det var litt kult å se. Da ble jeg glad. Jeg ble glad for sånne små ting. Jeg kan dra forbi 100 sånne små hytter uten panel. Så ser jeg 1 eller 2, 3. Da blir jeg helt i 100. Så her var vi på Bloomberg. En sånn kanal for hva heter dette? Sånn finansgreier. Jeg har ikke peiling på det. Men det er liksom, jeg satt og tøt i 30 minutter til journalisten om bærekraft og miljøvennlig mote og sånn. Så jeg tror ikke hun var så interessert, men det var veldig gøy å få lov å si noe om det. Jeg vet ikke om de faktisk spilte av det, for jeg fikk bare dette bildet her. Men for å håpe at de kanskje tok med et par setninger om bærekraft.
Så her catwalken for hun som hadde satt fokus på bjørnene. Så var jeg plutselig i Paris, på jernveien, og snakket om inspirasjonskraft. Så, noen som har hørt om han her? Han må jeg fortelle om. Han er en herlig type. Herlighet. Sustainer class. Altså, jeg vet ikke, jeg bare ler meg i eller han fyren her. Altså, den julenissegreien han kjører, det er jo, altså, dette her er jo bygget opp av Coca-Cola. Nå er jeg langt over tiden, det er jeg klar over. Kan prøve å gå. Skal bare fortsette, ok. Sustainer class er en herlig type. Du kan finne han på internett. Han har sånn regel der han ber alle han møter, og peker med 3 fingre, og så tar han sånn selfie med dem. Og det er sånn hver onsdag er det visst, så skal man liksom gjøre noe nytt, noe positivt, og det skal være en endring man gjør i livet sitt. Og han er bare helt rå. Så han har jo bilder med så vanvittig mange kjente personer etter hvert, og alle kan disse reglene om at hver onsdag så må de gjøre noe nytt, noe positivt, gjerne for andre mennesker, og tenke godt og gjøre noe for planeten. Så han er ufattelig kul. Jeg bare elsket han med en gang jeg så han. Jeg bare tenkte, please, la meg finne Sustainer class igjen. Og det er jo bare millioner av mennesker i Paris. Så plutselig, en av de siste dagene, så finner jeg han. Og da henger jeg med han en hel dag, for han er så utrolig inspirerende. Og så kledde jeg meg han hadde flere drakter med, så jeg måtte bare ta et bilde. Og så møtte vi Vivienne Westwood litt senere på kvelden. Og det er jo, vil jeg si, en av de designerne på planeten som absolutt gjør alt. Altså, hun er et av mine største forbilder. Og hun virkelig sier det til det, altså. At hun er nesten 70 år nå. Og ja, søk på navnet hennes. Dere har sikkert hørt hva hun har å si, men hun har sin egen organisasjon. Og det hun sier i forhold til det at, altså det er jo urealistisk å tenke at vi skal ligge ned motebransjen. Sånn. For at motebransjen, jeg møter faktisk sånne folk som sier, det der er helt uviktig, og ingen som trenger mote, og ingen som trenger klær. Men jeg ser jo mote som en fin form for kunst. Og jeg tror det kan gjøres riktig. Vi må gjøre veldig mye da. Så det hun sier, det er å kjøpe mindre av mine klær, sier hun faktisk. Kjøp færre klær. Kjøp god kvalitet. Og tenk igjennom de kjøpene du gjør. Er det noe du har bruk for? Er det noe du kommer til å ha? Og hun gjør veldig mye bra, så sjekk hun ut. Vivienne Westwood. Veldig glad for å møte hun. Det var fra Paris, fra rødlinjemarsjen. Dette var litt kult. Det er vel her det gjelder å gjøre sjanser i livet. Jeg er i midten, jeg er her. Og det her er en som heter Paul Wagner, som er han kalte seg First Nations People. Eller altså, han er en... Hvordan sier man det? Han vil ikke høre Native American, men det er liksom... At de er litt sånn med... Jeg kan ikke kalle de hårsår heller, men altså, de liker i hvert fall å bli kalt førstenasjonsfolk. Kan man kalle det? Urbefolkning, kan man si det på norsk? Ja. Ja, riktig. Så han, jeg trillet høyttaleren hans hele veien. Det var bare en av de beste dagene i livet mitt. Og har veldig stor respekt for han, og plutselig sto det 20 journalister og filmet og hørte på han snakke om hvordan vi må ta vare på planeten. Og så plutselig endte vi opp på Fresco News. Det var veldig kult. Det hadde jeg ikke helt forventet. Ja, så her kommer vi nå. Nå er vi rett i slutten her av min bildeserie, som kanskje ble litt for lang. Her har vi da en sko. Er det noen som ser det? En såle. Noen som vet hva den er laget av? Plastikk, ja. Og er det noen som vet hvor det ble funnet? Ja. Det er Adidas sin sko fra i fjor. Som av rett og slett Boss er funnet på sjøen. Så det sier jo litt at så store merker faktisk er begynt å gjøre ting for miljøet.
ikke bare at de tar plastikken ut av sjøen, som de kanskje har først, altså de har jo sikkert skapt den i første omgang, mye ut av det bosset. Men greien er at de setter jo fokus på at det er mye boss i sjøen, ved å gjøre noen sånne ting. Altså Adidas er kanskje verdens største skomerke. Og det der fant jeg rett før jeg kom hit, var derfor jeg kom litt sent. Dette må jeg ha med. Jeg visste ikke at Adidas hadde laget sko av boss. Veldig kult. Og så er det sånn at jeg har jo fått, ved å på en måte gå ut på modellsidene mine, sant? Modellbyråene, der skriver de, av og til så spør de meg, eller hva skal jeg si, jeg har ikke snakket om dette før, så det er litt vanskelig å formulere det. Av og til så må man ut med hvor man står hen, sånn som du må si en setning som du ønsker, eller som du må skrive en setning på bloggen din, eller på nettsiden vår. Så skrev jeg på den amerikanske nettsiden min, som modellsiden, at jeg synes at alle bør klare å leve uten en bil. Og det er jo klart at når Mercedes-Benz og andre leser at jeg står for det, så vil jo ikke de ansette meg da. Sånn sett så har jeg profilert meg som en miljøvennlig modell. Eller, det finnes jo ikke, men i hvert fall en som tar visse standpunkter, setter krav. Jeg jobber ikke for hvem som helst. Det var nylig sånn undertøysmerke, faktisk, tror jeg. Så spurte om de ville jobbe med meg, eller om jeg ville jobbe med de. Og så sa jeg, hva er det laget av? Nei, det var bomull. Ja, hvor er bomull fra? Nei, det der var vist fra Kina. Ja, er det økologisk? Ja, det var ikke det sikker på. Så sjekket de opp. Nei, det var ikke det. Nei, ok, men da er jeg ikke interessert. For jeg vet at 100% av bomull som er laget i Kina og India er nå genmanipulert, forårsaker ufattelig store problemer. Og det vil jeg bare tilråde dere. Hold dere unna bomull generelt sett, i hvert fall hvis det kommer fra Kina og India, eller USA. Så det er forferdelig materiale, som det finnes veldig mange. Hamp for eksempel, kjempebra motsetning, eller et råstoff som kan brukes til veldig mange ting, og som, altså til og med bambus er mye bedre enn bomull, det kan jeg si. Så etter å ha sagt nei til veldig mange reklamekampanjer og sånn som det der, så plutselig dukket Replay opp, og sa at de ville gjøre noe med noe miljøvennlige greier. De skulle lage en jeans som skulle redusere vannavfallet med 85%. Det vil si at, vannforbruket mener jeg. Det vil si at 11 000 liter, 15% av det ville de bruke på hver jeans. Ganske lite i forhold til de fleste andre jeansmerker. Så da ble jeg så glad, som jeg nesten aldri har vært før, for det var et kjempestort merke, og jeg ville gjerne jobbe for dem. Og så laget vi den videoen her. Eller det var reklamebildene. Oi, nei. Det er sånn Og de ville selvfølgelig også lage jeans uten bruk av kjemikalier i det hele tatt. Så, men jeg visste jo selvfølgelig ikke på det tidspunktet at for oss modeller så finnes det så utrolig lite informasjon. Får vi litt lyd her også, på det? For oss modeller så finnes det så utrolig lite informasjon. Vi får ikke vite noen ting om merkene før vi jobber for dem. Og da visste ikke jeg at Replay er jo kjent som et av verdens verste merker for bærekraft. Altså virkelig, de er på den nedre skalaen av de som gjør noe for miljøet. Det fikk jeg selvfølgelig vite etter jeg hadde gjort dette her. Så sånn sett kan man kalle at dette her er en slags forgrønning av at jeg var med på en slags forgrønning. Men alle ting har positive og negative effekter, sånn som at positivt sett så kan det også bidra til at andre merker har begynt å tenke mer miljøvennlig. Og kanskje de ser på Replay og tenker vi må gjøre noe lignende. Her er det en trend vi må tjene penger på. Så skal jeg spille den for dere. Er det sånn jeg gjør?
Jeg bruker ikke mye datamaskin. Ja, der. Der. Er det musikk? Er det lyder? Nei, vent da. Men det var jo denne som spilte lyd I sted. Ok. Lyden på YouTube full. Kan du ordne det? Nei, du har jo ikke sett på meg noen gitar, eller? Det var jo lyd på I sted. Så. Her, der ser jeg. Ja. Aha. Skulle tro jeg var 80 år. Ja, da bare styrer jeg. Certainly a war may threaten the survival of our civilization. The warming of the planet, I think warming is the biggest It's not for a lifetime. It's not science. man does not control the climate. Surveillance drones have been brought and 3,600 police officers. How do you know what to believe? Global warming, it's more like fiction than fact. The biggest delusion. There's no real proof that the ice caps are melting the planet. I think Global warming, it's a hoax, an outrageous lie. CO2 is not pollutant. I don't believe climate change is real. people are making a difference. Activism is winning. Takk for det. Bare stoppe dette før jeg går helt spille av det neste og noen greier. Noen spill og tankser som skyter hverandre og alt sånt forferdelig greier. Men som sagt så tror jeg at ved å gjøre det gjør jeg en forskjell. Og det tror jeg at du også kan gjøre. Jeg tror at du gjør en forskjell med akkurat å være den du er. Å være interessert I å gjøre noe for miljøet. Og så, jeg vil si, helt sånn til slutt så vil jeg si at det som har gjort at jeg ikke trenger nødvendigvis å kjøpe så mye som andre mennesker da. Nå får jeg selvfølgelig litt flere av designerne jeg jobber for. Men jeg kjøper masse vintage, den klokken for eksempel. Det beltet her kjøpte jeg på miljømarkedet. Wow. For veldig lenge siden. Der kan man finne mye bra, tro det eller ei. Men det egentlig at siden jeg opplevde hvordan det var å bo på 1700-tallet, og hvordan det var å leve på 1700-tallet, så det var veldig sånn merkelig å komme tilbake til den vanlige verden, sant? Altså det var sånn, jeg merket meg et par ting da. Jeg merket meg igjen at hvor ufattelig mye manipulering vi får gjennom reklame, og gjennom aviser, TV som hele tiden står på og forteller oss hvor farlig alt er, og
hvor farlige liksom alt er farlig, sant? Virus og bakterier og ja, det var liksom det er ikke så farlig og vi klarte oss det var ingen som ble syk på 2,5 måneder det var ikke en som hadde en gang snufset på 2,5 måneder og vi vasket oss nesten ikke det var ingen som dusjet på 2,5 måneder nesten så da jeg kom hjem så var det sånn jeg skal ikke pumpe opp dette vannet her bare ta på springen det var helt merkelig ta på en spring så kommer det varmt vann ut vi måtte jo først pumpe det og så måtte vi varme det opp det var helt vilt så liksom det der med de små tingene gleden i de absolutt enten de tingene du ikke må gjøre lenger fordi du ikke må streve sånn eller fordi at du vet at du trenger ikke gå 2 kilometer for å hente vann du kan bare ha det rett der i springen så gleden i de små tingene er noen som har tenkt over det helt til siste skal jeg si det noen som har tenkt over hvor heldig det er som har 2 bein ja jeg sto på et fjell en gang da på, ikke bare hvilket slags fjell selveste Stålsekleiven oppe på pil rett ved siden av pil sto jeg og så sto jeg og nøt utsikten og det var sånn dag, det var sånn nydelig jeg tror det var husker dere denne store, dyre båten som lå nede på vannet i sommer? Altså, lå der alt for lenge. Jeg skjønner ikke hvordan de lå der så lenge. Altså, det var 2 måneder sikkert. Lå de der. Hele sommeren. Og så hørte jeg noen ungdommer si sånn, jeg hadde gjort hva som helst for denne båten. Det var en fantastisk båt. Jeg bare, ønsker jeg skulle vært så rik. Så jeg bort på dem. Så sa jeg, vet du hva? Jeg er mer lykkelig enn de som eier den båten. Vet du hvorfor det? Så jeg, nei. Hvorfor? Du kan ikke være mer lykkelig, du. Fordi at jeg har 2 bein. Jeg har klart å gå opp på dette fjellet her. Og så ser jeg utsikten. Og dette her er toppen av lykke for meg. Så det vil jeg bare anbefale. Tenk over hvor lykkelig, eller hvor glad dere bør være. Eller bare vær glad for at dere har 2 bein. Det er ikke alle som har det. Så, og det dere gjør det nytter. Kjør på videre for miljøet. Takk for meg. Ja. Skal vi se. Nå er vi egentlig ferdig. Foreløpig. Selvfølgelig, det skjer mer utover kvelden. Da skal vi tilbake igjen her, sant? Klokken 11. Nå regner med å se alle. Og litt til kanskje. Skal ikke så bort ifra det. Men nå egentlig litt som jeg nok sier, at det er ikke så jævla mye vi skal gjøre hver enkelt av oss liksom for en endring i vår egen hverdag eller for de andre rundt oss. Det er veldig lite ofte skal til. Men kanskje denne dagen har ikke skjedd, har ikke vært for Turi og Sara, som har gjort veldig mye. Så nå skal dere takke for. Og så kan vi alle for eksempel gjøre noe engasjement i organisasjoner. Det er egentlig nok å sette fingrene i hvis vi vil skape en ny kultur, sånn. Kanskje litt mindre forbruk og disse tingene her. Og da, ja, tenker jeg bare tvi, lykke til alle sammen. Dette kan vi få til, hvis vi faktisk gjør noe.